Ida Nygaard Andersen og går på allmennlærerutdanningen her på Remmen. Ja, jeg kommer opprinnelig fra Halden og hater å filme meg selv, så jeg vet ikke helt hva jeg skal si nå. Det som med meg at selv om jeg ser ganske blond ut, så føler jeg at egentlig jeg ganske smart. Så jeg jobber veldig hardt for å få folk til å forstå det. Det ikke så veldig lett, men jeg tror jeg godt på vei.